Vet du hva? Slutten på det opptaket her må jo være at jeg putter et bilde ut på Instagramen min og ser hvordan folk reagerer på det. Jeg tenker faen ikke gjennom opptaken jeg skal gjøre. I dag skal jeg ta noen nydelige boudoir-bilder, sånn som dette. Gleder du deg? Det gjør jeg. Det gjør ikke jeg. Jeg er redd. Jeg skal rett og slett embrace min feminine side, fordi det gjør dudes alt for lite. Men det er også veldig flott. Hvis Sophie Elise kan ta deilige boudoir-aktige bilder, så kan jeg også gjøre det, fordi jeg er også veldig stolt av kroppen min. Jeg svetter i hendene av tanken på å se deg i sånn minste undertøyet. Og det som gjør vondt verre er at fotografen vi har fått med er Mike, aka Mike, aka Michael Ray Vera Cruz Angeles. Boom, pow! Annika synes han er veldig kul. Og jeg synes han er veldig, veldig kul. Han har vært fotograf for Karpe. Han har lagd masse kule musikkvideoer. Han vlogger og er en utrolig flink fotograf. Og nå, første gang jeg møter han, så skal jeg ta på meg en bitteliten truse, så han kan ta bilder av meg. Det kan umulig være et bra førsteinntrykk. Ja, jeg tror uansett hva vi hadde filmet, så hadde Mike egentlig sånn... Det var hyggelig å jobbe litt med NRK, men han, Jonas Fyn, er faen er rar. Mike, velkommen. Takk, takk. Hva føler du? Hva føler du nå? Jeg er redd. I'm in danger! Altså, jeg er ikke noen monster i truset, så jeg trenger å være redd for å si det sånn. Å, angre på den vitsen allerede. Vi er to redde mennesker. Ja, men da blir det bra. For minus ganger minus er... Pluss. Tror jeg. Har du tatt noe sånt type bilder før? Noe sånn sensuelt, mer på den sensuelle siden? After record eller under... Nei, jeg har faktisk ikke gjort det. Nei. Når jeg så referansebildene, jeg kjenner at jeg svetter over det, men... Jeg er litt stresset, men det tror jeg blir bra. Du har jobbet mye med masse forskjellige rappere. Ja. De kjører ikke så veldig feminine style, de gutta, men alle er enige om at det er lov. Ja. Så man må bare gønne. Ja. Ok. Skal vi bare dra til leiligheten, da? Ja, let's get it. Da er vi her i Oslos flotteste leilighet. Vi har akkurat møtt eieren av leiligheten, og hun visste ikke hva slags type video vi skulle lage. Nå vet hun det. Jeg merker at det er lenge siden jeg gruet meg så mye til å gjennomføre et opptak. Ja, men det er tungt for meg også. Ja, det, og det hjelper meg litt. Ja. Men det blir bra. Her har vi masse bra locations. Jeg tror det bare er å sette i gang. Vi har en del. Skal jeg endre klærne? Legge klærne på gulvet og se litt hva vi har å jobbe med her. Jeg innrømmer at jeg har ikke tatt slike bilder før, så det blir... Hva er det her? Truser. Hudfarget truse. Ja, hudfarget truse, den tenker jeg, den må vi jo bruke. Den... Jeg har ikke tatt bikinilinja, for å si det sånn. Jeg tenkte at der kan jo på en måte... Jeg er veldig lite håret til det, men der kan det kanskje noe vises. Men... Du må ikke. Bruker du truse? Nei, jeg digger sånn... Sånn... Silkeboksere? Nei, jeg går med sånn løse, sånn shorts, boxershorts, sånn... Det er sånn gangstere bruker, skjønner du? Ja. Det er også litt av greia her, at Mike er utrolig vant til et tomt gangstermiljø. Jeg henger så mye med norske rappere og historie. Hvilket rom skal vi starte i? Det er best lys her nå, egentlig. Så vi kan egentlig bare cooker in the kitchen, skjønner du? Ja, gi meg et litt øyeblikk. Den trusa her ser helt forferdelig ut på meg. Den er alt for liten. Ja, men... ja, det er litt dumt, da. Ja, det er litt dumt. Ja. På YouTube, liksom. Vet du hva jeg trodde du sa nå? Hæ? Jeg trodde du dissa meg. Dette er noe Asian over den trusa her nå. Nei, det var ikke det jeg sa. Jeg sa det her med Asian over den trusa her nå. Jeg sa det igjen. Det var bra. Så lenge det hjelper deg å gi deg selvtillit. Hva er det her med age restrictus på YouTube? Se på det her. Hvor er det du skal? Hvorfor har du på dette der? Jeg tror jeg må droppe toppen. Ja, det... Kan du få åpne den skjorta? Det blir mer classy. Faktisk, når jeg sa jeg skulle være med på det her, så sa jeg det, så sa hun ene bare... Det kan være at det blir mye, Mike. 1, 2, 3! Greit, skal vi knipse noen bilder? Ja! Let's get it! Dish, dish, dish. Brapp! Ok, nå tenker du bare, feel yourself.
Get it. Og så hviler du beina opp. Forgive me, father, for I have sinned. Hva med her da? Det er en vill vinkel. Vet du hva? Slutten på det opptaket her må jo være at jeg putter et bilde ut på Instagramen min og ser hvordan folk reagerer på det. Jeg tenker faen ikke gjennom opptaken jeg skal gjøre. Snu deg hvis du vil, Mike, men jeg er ikke redd lenger. Men bro, det... This is a nice pillow. Vi kan også bare gjøre sånn her, da. En god gammeldag. Men en ting som slo meg nå, som plager meg litt, er at sånn... Nå innser jeg at liksom... Du jobber mye med Karpe. Ja. Og det finnes en reell sjanse for at... Chirag og meg, de ser det her. Ja, de kommer til å se det. Oi, ja, ok. Ja, det er... Regner med det. Hei, hei! Dette er rart for meg. I hvert fall like rart som Mike. Takk for all musikk. You just got a... Det er nesten at jeg må gjøre sånn, at jeg ikke skal se for mye. This is a nice spill, da. Ei, bra! Det er det døveste bildet jeg har tatt i hele mitt liv. Nå ser det ut som at jeg er helt nærmest. Ja, det er det! Nei. Jeg har ikke tatt... Jeg har tatt vann. Det er hårdt sykt. Alt kan vaskes. Ja, men alt kan ikke slettes. Alt kan ikke slettes from the brain. Dere får det mindre kortet her nå. Det er polluted and destroyed her. Dette er også vanskelig for deg. Vet du hva? Jeg merker, Mark, at jeg trodde faktisk det var et dårlig valg å ha deg her, fordi jeg synes du er så kul at jeg ville fått en sånn enorm æresfrykt. Jeg merker at du er den beste jeg kunne hatt der. Jeg innrømmer at dette blir nok aldri min ting å gjøre. Men nei. De som vil, sånn som deg... Kanskje det blir min? Ja. Du ser helt psykopat med briller og truse. Ja, det er jo... Det er sant, så kunne jeg gått rundt hjemme, hvis dette var min valgte undertøy. You got that five star service. You look so good, let me see you work it. Proposition on the side, you deserve it. No competition, girl, you five star service. Da er vi på ny location. Han har blitt veldig varm i den trøya han ikke har på seg. Og kjører vann ut av kjeften. Men du må kanskje... En sånn symmetrisk et bakfra. Bra med deg. Det sykeste er jo faktisk at det er en barnehage der ute. Ja. Så det er jo perfekt som det last dristige shotet vi skal ta. Zoom hardt der! Boom! Kult hus! Kille gæren med. G? Pedo G. Nei. Pedo? Du kan jo ikke si pedo i godt. Skal jeg prøve å få litt svag i ryggen som jeg tar meg for? Det bildet var ikke i referansemappa. Jeg bare lar som om han sover. Det er sånn at han sover. Du har nettopp blitt blæsta. Jeg må ha barnehagen i bakgrunnen. Det som er sykt da, når du tar bilder, så må du liksom putte fokuspunkter på noe. Ja. Så det er så sykt at jeg må dere putte det på rampen din. Du sitter med ryggen til inne i hjørnet der, inne i vindueskarmen. Ja. Så er vi ferdig. Neida. Jeg vet hva som er siste bildet. Jeg skal ikke vise noen ting. Det er bare sånn der... Det er alle... Det er det alle nasty får dra og si. Du kan bare ta av deg toppen. Jeg skal ikke vise noe. Hvorfor gjør du sånn? Kom igjen. Kom igjen? Hva fuck you? Du vet at det sykeste med det her er at jeg aldri har tatt nakenbild før. Det første nakenbild jeg noen gang skulle ta. Er det Jonas? Ja, men nå vil alle, når vi alle jobber med deg. Ja, det er overraskende veldig naturlig at du gjør det. Oh girl, you look so good. I've been thinking about you lately. I'm thinking that we should. I won't say nothing, baby. Nah, nah, where you been? Switching positions, we're never fed up. Let me
Nå er vi ferdige. Vi er så ferdige. Nå er det faen meg nok. Ok, hvor er boksen? Later. To uker er gått. Dette fikk jo mye bedre respons enn alle andre bilder jeg noensinne har postet på Instagram. Hvorfor det? Fordi jeg var lettkledd? Jeg vet ikke. Kanskje jeg burde poste mer lettkledd bilder? Det virker jo som at det faktisk lønner seg å poste lettkledde bilder på Instagram. Det er jo kanskje ikke helt det jeg hadde håpet å finne ut i denne videoen. Om det er sånn at resultatene automatisk blir bedre av å være lettkledd, da kan jeg forstå Sofie Elise litt mer, da. Det er jobben til Sofie Elise å få så mye traction som overhovedet mulig i sosiale medier. Så kanskje det blir litt mer forståelig da, at hun er så lettkledd hele tiden. Uansett, skriv hva slags bilder du vil at jeg og Mike skal ta neste gang. Hvis Mike tør å lage en video med meg en gang til da, etter det her. Fordi det var tungt til tider.